Og så flytter vi nesten 100 år tilbake i tida og overværer det store øyeblikket da det første toget fra Fiberviken stasjon i Kristiania skal avgå med sine høye gjester. Det er statsbanenes 100-årsjubileum som skal feires, og Hans Majestet Kongen og Hans Kongelige Høyhet Kronprinsen er blant de mange gjestene som skal være med toget. Tusener av Oslo-boere vil oppleve det historiske øyeblikket da stasjonsbygning og tog fra tre generasjoner tilbake at det skulle være i funksjon. Lokomotivet Caroline fra 1861 hadde fått 7 vogner å dra på. Finest av dem var kongevognen fra 1865. Det historiske tog hadde ridende politi i fronten og et musikkorps. Fortere gikk det ikke. Og Caroline stønnet og pustet da de 7 karettene som fulgte i hennes spor var fullsatte. Overalt langs ruten var det stor jubel. Da Caroline dampet grønn og svett inn til Framnes stasjon, markerte den også at åpningen av den store jernbaneutstillingen skulle finne sted. Gjestene ble møtt av stasjonsmesteren, og deretter gikk man til utstillingsplassen. Generaldirektør Stokke ønsket velkommen. Så besteg kongen talerstolen og erklærte den store utstillingen for åpnet. Etter åpningen beså kongen utstillingen, som gir et godt tversnitt av jernbanens virksomhet gjennom 100 år, med den store katastrofekranen og en rullende dovregubbe som høydepunkter.